vi oss gjennom. Vi kommer nesten over alt. Vi gjør det. Rett etter seier så begynte vi med en gang å jobbe med hva skal vi forberede videre, ikke sant? Vi på plass på NRK for å finne the missing link. Vi trenger nemlig enten, det er to varianter. Vi kan ha en cellist som kan synge, eller så må vi ha en sanger som kan spille cello. Du har ikke lov til å ha noe tracks på noe vokal på tracket, så alt må være live. Så det vil si at vi trenger de korstemmene vi kan få. Vi kan kun være 6 på scenen, inkludert meg. Og vi nekter å ta bort stryk. Vi nekter å ta bort stryk. Nekter. Så da må stryk synge også. Ja. Hei alle sammen, så utrolig show å se dere. Vi skal på tur i mai. Vi trenger en cellist, men som kan synge. Dette lyrisk jazz. Ja, eller ikke. Dette kommer til å bli helt herlig. Gleder oss til Rotterdam. Gleder oss til Rotterdam. Vi hadde så sykt lyst til å ta seieren hjem til Norge, og vi hadde tro på låta. Europa hadde tro på låta. Vi skulle rundt i hele Europa og promotere låta, men så skjedde det som ikke skulle skje. For første gang på Eurovision Song Contests 64 år lange historie blir Eurovision Song Contest avlyst. Etter planen så skulle den internasjonale musikkonkurransen gjennomføres i Rotterdam i midten av mai, men nå melder EBU, European Broadcast Union, at de avlyser arrangementet på grunn av koronakrisen. For først fikk vi jo beskjed om at Eurovision avlyst, men hva betydde det egentlig for oss? Skulle vi fortsatt dra neste år? Hva skjedde med låta? Kunne Ulrikke stille med en ny låt? Enn så lenge så var det ganske uvisst hvordan vår fremtid så ut. Vi levde i et limboland. Og så må jo alle få litt sånn klarhet til hva betyr dette? Nå er det avlyst. Hva betyr det? Og det trenger nok EBU alle litt tid på å legge fram og drøfte og helt annet. Men vi kan i hvert fall si uten tvil at vi vil jo veldig gjerne altså samme faen hvordan det blir sånn. Altså vi på en måte selv om altså ja, mer sultne enn noen gang da kanskje. Dette kommer vi oss gjennom. Vi kommer nesten over alt. Vi gjør det. Man vet liksom ikke, skal man le, skal man gråte, hva gjør man? Altså, det er jo... Det er så rart, fordi man får ikke gjort noe. Eller sånn... Altså, det hjelper, altså... Ja, da er vi på vei til NRK for nok en ny presserunde. Denne gangen avlysningen av Eurovision. Så først var det MGP-skandalen, Ja. så er det Eurovision-skandalen. Hva blir det neste? Vi håper at det snart blir en presserunde med bare positive ting. Men vi står sterkt. Ja, vi skal stå i det her også. Ja. Eurovision hadde lagt ut den offentlige pressemeldingen. Ja, jeg står her med Ulrikke Brandstorp nå, som skulle representere hele nasjonen i Rotterdam i mai. Og Ulrikke, hvordan opplever du dette nå som den drømmen er knust? Jeg tenker vi må se det store og det hele bildet, og det er snakk om menneskeliv og helse, og da føler man liksom at det er en musikkonkurranse. At den da må vike for folks liv, det er helt riktig. Da. Så jeg har veldig forståelse for avgjørelsen til EBU. Og hele avlysningen kom jo midt oppi korona, man vet ikke helt hva som skjer, det er masse følelser, jeg blir lei meg, jeg blir trist, sint, men så har vi et håp, og det er så sykt mye som foregår, og så forventer folk at du skal reagere, man skal på presse, gjøre presse og sånne ting, det er litt kaos i hodene våre. Ja, for håpet var at vi fortsatt skulle få lov til å representere Norge i 2021. For at vi ser at det er flere og flere land som sender sine bidrag fra i år, eller sine artister fra i år, neste år. Så vi hadde det lille håpet at NRK ville gjøre det samme. Og det veldig få visste var at gjennom hele Grand Prix-sirkuset så sto jeg oppe i en egen personlig tragedie, kan man si, hvor pappa lå for døden med kreft, og faktisk
I det jeg får beskjeden om at Eurovision er avlyst, når en nettavis ringer meg for å fortelle at det er avlyst, da står jeg ved siden av pappa, og det er siste gang jeg ser han I livet. Og vi gjorde faktisk en poddepisode I podcasten vår Kaos og Kaos en uke eller noe sånt etter at pappa døde. Så er det et lite klipp fra det. Og da sender han meg bare screenshot av pressemeldingen fra EBU, og jeg rekker ikke engang å starte å lese den før nettavisen ringer meg og forteller at Eurovision er avlyst. Og da står du ved siden av pappa, som er I ferd med å dø. Og jeg legger på telefonen fra nettavisen, VG ringer, Dagbladet ringer med 3 journalister, 3 forskjellige ganger, TV 2 ringer, Aftenposten ringer. Og man bare står der og tenker bare sånn, nå raser dere alt. Det sjukeste liksom at det var siste gang jeg så pappa I livet. Etter mange usikre, slitsomme dager, altså for å si sånn, det har gått opp og ned I dette hjemmet med følelser og tanker og alt, så får vi jo dessverre, det lov å si dessverre, beskjed av NRK om at de velger å ikke sende meg eller oss da, neste år. Det må dere vite, alle sammen, at vi jobbet til siste minutt for at NRK skulle sende oss. Vi kom med forslag om hvordan man kunne alternativt gjøre det. Fordi Eurovision har aldri vært avlyst, så vi tenkte at liksom, det ett år man kan vike litt unna tradisjonelt Grand Prix, så det kanskje nå. Men NRK ønsker å kjøre vanlig Grand Prix neste år, og det må jo vi liksom bare forholde oss til. Ja. Men man blir jo selvfølgelig veldig lei seg, veldig skuffet. Ja, drømmen blir jo knust. Og med hele Eurovision-samfunnet, fansen, man hadde så lyst til å oppleve dette med de da. Som mange kanskje vet, vi kommer ikke tilbake I Grand Prix neste år. Ikke for å delta, og ikke for å konkurrere. Men jeg har jo et håp om at vi skal representere Norge en annen gang og vinne Grand Prix på nytt, og vinne hele forbanna Eurovision. Vi kan ikke ha vært så nærme, og så ikke få det til, men vi trenger litt pusterom fra Eurovision og Grand Prix. Litt pusterom. We'll be back. We love you! Og tusen takk for all støtte, folkens. It means the world. Og nå det på tide å se litt tilbake og danse. I know I may have hurt someone